Å nei. Jeg lurer på om vi bare jogger litt bak det her, ja. Du, jeg glemte på at T-kan er på! T-kan er på! Nei, det kommer til meg! Nei! Nei! Slutt så på den! De finner meg! Nei, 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 nei! Jeg vil ikke! Jeg vil ikke! Nei! La meg leve! Ikke jeg får ta døden. Damn! Ikke kødd med 10 000 strutser, ass!